Velkommen skal du være til Bergen. Vi skal ut og prøvekjøre en av de mange Yutong-bussene som ruller her i byen, og vi har fått en buss på 15 meter, og den er helt elektrisk. Hjertelig velkommen ombord i Yutong E15. Dette er første gang at Yutong lager en elektrisk buss på 15 meter, og Bergen Keolis har fått 14 stykker som opererer her i byen. Og vi skal nå ut og teste denne bussen på bergenske veier, og vi er spent på hva den har å tilby. Bussen den er 14,8 meter lang, 2,55 meter bred og 3,3 meter høy. Bussen har 7 meter i hjulavstand og er 1,50 på boggien, men en liten fun fact om boggien, den har ikke avlastning, hvilket er ganske dårlig på vinterføre her på norske veier. Bussen den har en sentralplassert elmotor, og ifølge Statens vegvesen så yter den 500 kW, og batterikapasiteten er på 564 kWh. Noen av batteriene de er plassert der hvor motoren normalt bruker å stå, altså bak i bussen, mens noen ligger her oppe på taket. Jeg vil si det at førsteinntrykket mitt av bussen er overraskende godt. Vi har jo hatt kinesiske busser nå i Norge over en tid, og det er litt variert hvordan jeg føler førsteinntrykket mitt når jeg kommer ombord i en buss. Men her så føler jeg at ting begynner å komme mot et standard og en nivå som jeg kan begynne å akseptere og faktisk også like ombord i norske busser. Så er jo da en smakssak, vil man ha kinesiske busser? Altså, synes man det er bra? Synes man det ikke er bra? Jeg har ikke helt bestemt meg for hva jeg personlig synes, men skal man ta produktet for hvordan det er, så begynner faktisk Yutong nå å ha laget en buss som er konkurransedyktig for det norske markedet. Jeg setter meg inn bak rattet, og jeg har faktisk plass for meg selv. Jeg kunne selvfølgelig alltid ønske meg litt mer plass. Jeg kan dra setet ganske langt bak, men da får jeg ikke lent setet tilbake. Da må jeg sitte ganske rett i ryggen, eller så må jeg sitte med beina inn i dashbordet, og da kan jeg sitte behagelig i ryggen. Så jeg må velge, vil jeg sitte bakover, eller vil jeg ha plass for beina. Men utover det så synes jeg at du sitter ergonomisk og godt. Du har dørknapper her på høyre side, og rett ovenfor der så har du girvelgeren, og dette her er jo en anbudsbuss, så her har du også displayet som viser hvordan du ligger i rute og hvilket skift og alt dette her du kjører. Du har en billettmaskin som ikke er aktiv nå på grunn av tiden vi er inne i. Allikevel så må Keolis kjøre med den maskinen på, hvis ikke så venter saftige dagsbøter om ikke de er logget inn i billettsystemet. På venstre siden så har vi funksjonsknapper, og i taket så sitter klimaanlegget og også en MP3-spiller. På siden så har vi håndbrekk, og vi kan styre en elektrisk solskjerm i front, og på venstre siden så er den manuell. Vi har også et manuelt vindu, og det må jeg strekke meg helt fram i fronten av bussen for å hente, og da kan jeg åpne det her, og da har jeg fin utsikt over Bergen. I denne bussen så er det 47 seter, og du kan ha 43 ståplasser, altså totalt så kan du ha 90 passasjerer ombord. Men ifølge Statens vegvesens nye vektberegninger så får du faktisk overvekt på bussen om du har full last. Så for å kompensere litt på vekten, så har bussen alufelger for å prøve å gjøre bussen bitte litt lettere. Som vi kan se så er det romslig og fint å bevege seg i midtgangen på bussen. Vi har stolper her på sidene, og vi har greit med plass her i midtgangen. Og la oss ta en titt på setene. Her har vi setene, og vi har altså en grei sittepute, og vi har en ok seterygg. Problemet er det at taket er ekstremt lavt, så se her. Nå sitter jeg faktisk med taket inn i hodet, og jeg sitter faktisk ganske avslappet, og det her er faktisk farlig, for hvis det kommer en hump, så kan jeg faktisk slå hodet i taket, og da er det første billett rett inn på Haukeland sykehus. Nå står jeg i trappeoppgangen til bakdøra. Den er ganske bred og fin, som gjør at du får en god inn- og utstigning av bussen her. Og som du også kan se, så er det ganske lyst og fint her i bakhånd. Det vi reagerer på er at du har en ganske stor batterikasse bak, som gjør at du nesten mister en hel seterad bak i bussen. Og fra førerplass så ser man faktisk ikke bakdøra, og da er man nødt til å ha kameraovervåkning for å se døra, og ja, takhøyden her er jo faktisk ikke bra i det hele tatt.
Denne bussen kunne vært en egen streamingbuss, for det er kameraer over hele bussen. Vi har kameraer på utsiden, vi har 360 graders kamera. Innvendig så har vi også kameraer for å dekke dører, dørvinkler, alt vi trenger å se. Og når vi aktiverer ulike dører, så får du da de ulike dørene på display her inne i bussen. Nå kjører vi med 4-kameraløsning innvendig, så vi ser både bakdør, midtdør og litt hva som skjer bakover i bussen. Men når jeg åpner bakdøra, så bytter den fra det kameraet som jeg vil se, til et ganske ubrukelig kamera som egentlig viser bare bakover i bussen. Så jeg har ikke oversikt om det for eksempel står et barn eller lignende i døra før eller når jeg kjører. Også bakdøra kan ikke jeg se fra førerplass, så da trenger jeg å bruke det kameraet som er der oppe. Og det kameraet er faktisk funksjonelt når jeg trykker på knappen. Ellers så har vi 360 graders kamera her oppe i en annen monitor, og vi har også kamera som ser fremover om du skulle ha problem med å se ut vinduet. Her i midten så har vi et hovedspeil som vi ser bakover i bussen med. Og til høyre for hovedspeilet så er det et speil som de fleste vet hvordan man skal bruke. Men det er ikke alle som bruker det på riktig måte. Noen vipper det bare opp og har en ufunksjonalitet i det. Men det speilet er jo faktisk til for at du skal kunne se bakdøren, og så kan du da på den måten finne ut av om det er klart for å kjøre eller lukke døren. Rattet er greit å holde i, og bak rattet så har du et display, og der har du all informasjon du behøver å vite. Du har lufttrykk på bremser, du har ekokjøring, du har regenerering, speedometer, du har også hvor mye batterikapasitet, hvor langt du har kjørt, hvor langt du kan kjøre, altså all den informasjonen du kan ha. Du har også en meny. Jeg kunne godt tenke meg at den var litt lettere å operere, for du må trykke igjennom rattet inn på menyen, og når du da har trykket på den knappen der borte, så må du flytte deg helt over hit for å bruke da et pilpanel, og du kan kun bevege deg til siden, selv om panelet er satt opp og ned. Knappen opp og ned er faktisk dysfunksjonell. Og det første jeg gjorde da jeg skulle inn og leke menyen i sted, var å skifte språket på menyen til kinesisk. Så vær litt obs, du kan gjøre fatale feil, og da er det vanskelig å komme tilbake. Heldigvis så klarte jeg å løse den biten ganske greit. En annen ting, når jeg ser i displayet, så ser jeg meg selv veldig godt. Det reflekterer mye rart, og jeg vil helst ikke se meg selv i et speil når jeg er ute og kjører. Det kan jeg ta hjemme på badet når jeg pusser tenna. Og her så kan du justere volum, og nei, nå ble det kinesisk igjen. Om du vil justere rattet, så er det en enkel løsning på det. Du trykker bare på en knapp på gulvet med foten, og da kan du justere hvis du har gjort alle forhåndsregler for å justere rattet. Først så må du sette bussen i nøytral, så må du skru av motoren, og så kan du trykke på knappen slik at du kan justere rattet. Men litt arbeid må du gjøre, men du får da også igjen for det, fordi du kan ikke bare justere rattet opp og ned, men også til siden. Her har du 180 graders rattjustering på denne Yutong-bussen her. Veldig praktisk. Fint å ha hvis du vil sitte litt skjevt og kjøre buss. Og mens jeg sitter her og prøver å finne ut av hvordan jeg får løftet opp denne blendingsgardina på venstre side, så finner jeg en knapp på min venstre side, og den heter Panic. Det viser seg at dette her er en knapp som signaliserer til trafikkleder om du skulle være i fare, enten ran eller andre uroheter på bussen. Men jeg synes godt at den kunne vært gjemt et annet sted, for den sitter rett ved siden av en knapp, som her betyr at du kan slå av regenereringen på bussen, altså en helt vanlig standardknapp, og den har en helt vanlig standard utforming. Jeg synes den burde sitte i et litt annet sted og ha en helt annen utforming. Kanskje også i en annen farge. Og når vi snakker om regenerering på bussen, så er det ingen retardespake her på bussen. Den sitter kun i pedalen. Denne bussen har en 2+2+1 dørløsning. Fremme så er det innoverdører, og midtdøren og bakdøren det er skyvedører som går på utsiden av karosseriet. Når du åpner begge framdørene i en for eksempel helling, og du får litt ustabilitet i karosseriet, så kan det hende at dørene, når de lukker seg, at de treffer hverandre på midten, og da aktiveres klemsikringen, og så spretter de opp igjen. Sånn at for å få lukket døra, så må faktisk sjåfør reise seg fra plassen sin, trykke på dørknappen, og holde igjen døra, sånn at den faktisk lukker seg. Og du har
kanskje reagert på hvorfor jeg står parkert og ikke kjører bussen. Jeg har ikke mistet lappen, ta det helt med ro, men vi har faktisk ikke fått lov til å kjøre bussen selv. Så for å gjøre den jobben, så har vi fått tak i Bergens triveligste mann. Dette er David. Så bra. Det her er spennende å få lov å være med på tur med Bussmagasinet. Det vi skal gjøre nå er at vi skal kjøre en liten tur på en av traseene der bussen primært skal gå. Det er da på linje 15 Bønes i Bergen. Så det jeg gjør nå, det er at jeg har allerede hovedbryteren på. Det er også en knapp her for å starte selve høyspenten, eller motoren når du vil kalle det det. Holder på bremsepedalen, trykker på den. Der er motoren i gang. Stille og fint. Det er jo elektrisk. Så er det å trykke på drive. Så er vi klar. Det som er fint med disse her Yutong-bussene, det er stille og fint, og det er overraskende lite støy i bussen. Det var en av de tingene jeg fryktet mest når jeg fikk høre at vi skulle ha kinesiske busser, for det har jo alltid vært noe man har vært redd for i dette her samfunnet her. Men det er overraskende stille. Det man egentlig hører i denne bussen når man kjører forutenom dekkstøy, naturlig nok, er litt gnistning fra dørpakninger. Men det har man jo da selvfølgelig i alle kjøretøy. Det er ikke til å unngå. Kjøreopplevelsen her, den er positiv. Og en av de tingene som er veldig bra med å ha Yutong som leverandør, er at til vanlig når man bestiller en buss, så har man spekket den ned til minste detalj. Skulle man da være så syndig at man bestiller en ny buss av samme type, og ønsker å endre ting og tang, små ting, så får man som regel til svar at nei, det lar seg ikke gjøre. Yutong er helt annerledes. Når vi kommer med endringer i spesifikasjonen, så er de veldig fleksible og stiller opp med en gang og endrer det vi vil. Så her har vi faktisk fått en hengende bremsepedal i en buss. Det må man jo si er sjeldent. Og det fine da er jo det at uansett hvor jeg setter min tå på pedalen, så har jeg full førlighet med pedalen i forhold til en stående pedal, der man må virkelig passe på at man får trødd kraftig nok for å få bremsen effekt. Vi er nå på Bergveien, som er den første holdeplassen på linje 15, der denne bussen faktisk skal gå. Som ble nevnt tidligere i videoen her, så er det jo da ingen løftbar boogie eller avlastning på boogien på disse bussene. Og da har jeg, som er opplæringsansvarlig i Keolis Norge, avdeling buss, har da forlangt at denne bussen skal kun gå på linje 15. Av den enkle årsak at den dagen det er glatt, så er det ikke mulighet for å løfte boogien på disse. I tillegg så har jeg fokus på kjørestil i opplæringen. Hvis det er noe som gjør at man kan være miljøvennlig i dette yrket her, så er det kjørestilen som er noe av det aller viktigste man kan sette fokus på. Her er et av de kritiske punktene på traseen. Det er stort overheng på bussene, og i og med at det er ganske lang avstand på boogien, så slår også baken ganske kraftig ut på disse bussene her. Det er faktisk et utslag på ca. 1 meter og 40 centimeter når du svinger fullt ut fra en holdeplass. Velkommen til mitt tekniske hjørne. I dag har vi fått låne en Yutong E15, og jeg har lyst til å ta deg med en runde og se på de løsningene som finnes. Denne fronten her kan du åpne, du kan i tillegg fjerne hvis du skal komme greit til. Der er spylevæsketank på innsiden. Du kan også svinge ut hjørnet, slik at du kan få byttet lyspærene på bussen. Den er jo utstyrt med 2+2+1 dørløsning. De fremste dørene er innsvingdør, og de bakerste dørene går parallelt langs siden. Over hjulbunnen på begge sider så er det ladepunkt. Du kan ifølge produsenten lade bussen fra begge sider, men ladestasjonen her den gir deg kun anledning til å lade én side av gangen. For å tilfredsstille kravet til universell utforming så har denne bussen her en rullestolrampe. I tillegg så er det plass til en rullestol eller barnevogner rett på innsiden av døra.
Og selv om dette her en elbuss der du har stort sett bussen full av batterier, så må du faktisk ha 24 volts batterier for å kunne starte og kjøre denne bussen her. Og det har du her. Du har sikringer, du har NATO-kontakt, og du har hovedstrømsbryteren. Bak i bussen så finner vi batteripakker der som normalt sett vil ha stått en dieselmotor. Det en luftkompressor i fremste luke. I hver luke her bak med batteriene så finnes det en liten bombe. Det altså et brannslukningssystem som løses ut fra førerplassen. Det ble jo nevnt at inne i bussen da, så det et stykke som gjerne kunne ha vært brukt til sitteplasser. Svaret på det at her ligger kontrollboksen som styrer den elektriske fremdriften. Selv om dette her en elektrisk drift og det batterier som driver bussen fremover, så det faktisk kjølesystem i bussen. Og kjølevæskebeholderne, det har du ulike plasser. Her har du en, og så har du flere av de over denne luken her. På de kaldeste vinterdagene så kan det være greit å ha mulighet til å kunne varme bussen litt ekstra, og da har du mulighet med en dieselvarmer som ligger i luka her. Denne bussen her utstyrt med ZF sine aksler, og det Yutong som har utviklet bremsesystemet. Det de sitt eget bremsesystem som på bussen. I fremste luke under førerplassen så ligger sentralsmøranlegget, og i tillegg så det en luftsentral når du kan koble på når du skal sjekke trykk i tankene. Dette var mitt tekniske hjørne. Nå skal jeg ta og lukke alle lukene, så kjører vi videre. For å oppsummere denne bussen her, så vil jeg si at dette her Kinas svar på at de seriøse på å komme inn på det nordiske markedet. De har laget en 15 meter elektrisk bybuss og har kommet hit med en buss som faktisk har en kvalitet som begynner å bli funksjonell. Ja, vi har kritisert bussen litt, men dette her milevis mye bedre enn hva som har vært tidligere. For noen år siden så hadde Tide 5 busser fra Yutong, både noen turbusser og bybusser, og det har skjedd ekstremt mye med bussen siden den tid. Det har faktisk blitt en funksjonell buss som vi nå kan bruke i årene fremover. Vi kan se mange likhetstrekk her med den forrige generasjonen av MAN Lion City. MAN var nemlig medeier av Yutong-fabrikken frem til ca. 2010, og vi ser mange av både designløsninger og løsninger her inne i bussen som kan minne om den gamle versjonen av Lion City. Det går 14 busser av denne her i Bergen, og det går 88 busser av 12-meteren, så nå går det over 100 Yutong-busser i Bergen, og de har kommet for å bli. Tusen takk for at du så filmen her i dag. Om du liker det du ser, klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.